God kveld i novembermørket, folkens. Velkommen til en ny pratevideo her på YouTube. Det nærmer seg jul. Det er at litt over en måned til jul. Det er en måned og en uke cirka. Og da er det greit å prate om litt juleting også på noen av disse pratevideoene. Og i dag skal jeg prate om litt sånn mattradisjoner som vi har i jula. Det er ikke så veldig mye spennende, men jeg tenkte å nevne det likevel. Jeg kan jo ta julemiddagen først, den kommer liksom litt utenom på julaften. Men den er ganske tradisjonell. Der er det ribbe som gjelder. Medisterkaker, medisterpølse. Vi bruker på et av julemiddag svogeren min, og han bruker på å steike medisterkaker selv. Ifra farse, så han lager dem ganske store. Har ikke etet så mye medisterkaker de siste par årene. For jeg synes jeg tåler litt dårlig på grunn av sånn spiserørsbrokk jeg har. Så jeg holder med hovedsakelig som medisterpølse. Men innimellom tar jeg en liten kjøttkakebit også. Så ribbe, medistermat, kokte poteter, surkål, ribbefett over både ribba og medistermaten og tyttebærsyltetøy. Det er julemiddagen min. Samboeren, hun bruker lefse i tillegg og eter den på en litt annen måte. Hun skjærer julematen i små biter og legger den på lefsa, men det gjør ikke jeg. Vi har litt ulike tradisjoner for gammelt av hun og jeg. Desserten på julaften, for meg er det for de siste årene karamellpudding. Sånn rund karamellpudding med høl i som jeg kjøper på butikken. Den er innmari god, og da bruker jeg både vaniljesaus og karamellsaus. Nå kommer den ikke lastebil, så vi venter til den har passert. Vent litt. Da var den forbi. Jo, karamellpudding. Den som før het Pia. Nå heter den Lykke, tror jeg. Tror den heter Lykke nå? Lykken eller Lykke? Den er innmari god, så bruker jeg både vaniljesaus og karamellsaus på den. Det er nok litt spesielt. De fleste bruker kun karamellsaus. Men jeg liker å ha vaniljesaus fylt. Og så på en måte skriver jeg med karamellsausen oppi vaniljesausen, så blir det sånne brune streker og sånn fin mønster oppi vaniljesausen med den brune karamellsausen. Det synes jeg er litt moro å gjøre. Det er julaften. Da er det. Da er vi ferdig med den. Altså en ting til da, som gjelder hele jula. Og det er det med sylte. Vi må ha sylte og lefse, og da bruker vi Gilde sin runde sylte. Det er den vi liker best, både samboeren og jeg. Den har de på de fleste butikker, og den skjærer vi. Ja, samboeren vil ha den i ganske tjukke skiver. Jeg skjærer den i helt sånne normale skiver. Og jeg tar ikke å legge hele skiva på en lefse. Og før jeg legger syltebiten på lefsa, kjenner jeg bil til. Før jeg legger syltebiten på lefsa, så dupper jeg en eddik. Det er en gammel vane jeg har fra barndommen, at jeg må duppe en eddik. Når jeg har gjort det, så legger jeg på lefsa, ruller den sammen og eter den. Helt sånn sylteskive inn i lefsa. Det er innmari godt. På andre juledag, der har vi innført en tradisjon de senere årene, at du kjøper sånn svensk juleskinke. I hvert fall omtrent samme type som svenska bruker. Juleskinke som vi steiker, som er ferdig kokt da. Og den varmer vi i steikeovn. Lær den stå der i, jeg husker ikke så lenge vi lær den stå, jeg. Tak det litt sånn på slump. Så varmer vi en juleskinke, skjærer den skiver, vi får den uttatt. Og så bruker vi viltsaus fra Toro, den synes jeg er innmari god. Og så jeg bruker kokte poteter og muligens noen grønnsaker. Men samboeren bruker kun kålotstappe, hun bruker kålotstappe og ikke poteter. Altså juleskinka, men jeg bruker både grønnsaker og viltsaus. Og så bruker vi tyttebærsyltetøy, det må være med for å gi alt litt ekstra smak. Det er tradisjonsmiddagen vår på andre juledag. Så har vi ikke noen tradisjoner før på nyttårsaften. Da kjøper vi ikke helt kalkun, men kjøper sånn kalkunfilet. Som vi kjøper på butikken som ligger i sånn plastikk og steikepåse. Så slik at det bare er å putte steikepåsen inn i steikeovnen.
Det blir veldig bra. Det er lettvint. Og når jeg har stekt den ferdig, så tar jeg den ut. Og så putter jeg inn et steketermometer på slutten. For da stiger temperaturen ytterligere i det jeg har tatt den ut. Og så setter jeg inn steketermometeret. Og da skal den vel gå til en 65-70 grader, tror jeg. Før den er ferdig og serveringsklar. Og til en kalkunfilet så er det nok en gang viltsaus for Toro. For min del er det grønnsaker. Samboeren bruker rosenkål, det liker ikke jeg. Så jeg bruker vanlig sånn grønnsaksblanding, enten brokkoliblanding eller bukettblanding eller noe sånt. Og så er det viltsaus, som jeg sa. Poteter, kokte poteter. Og tyttebærsyltetøy. Det er nyttårsmiddagen. Og resten, det som blir att av den kalkun, det gjelder for øvrig å skinke på annen dag. Det som blir att etter middagen, det bruker jeg som pålegg på brødskiva for både juleskinke og kalkunfilet. Det funker veldig godt som pålegg på brødskiva. Så jeg kan anbefale at det brukes som kalkunrest som brødmat, som pålegg dagen etter, den første dagen etter du eter kalkun eller juleskinke da. Og desserten på nyttårsaften, det er jo hovedsakelig, ja, vi har vel litt noen vanlig, holdt på å si karamellpudding, men den har vi som regel etig opp. Så vi har vel litt noen sånne spesielle dessert-tradisjoner på nyttårsaften, tror jeg. Men har jeg fått tak i molte, så er jeg veldig glad i moltekrem. Det jeg laget meg innimellom, jeg fikk det til den førre huseieren vår. Da hentet vi fikk molte til jul. Et par år, for et eller to år fikk det. Og da lager jeg meg moltekrem i romhjulet her på nyttårsaften. Det er innmari godt. Så jeg prater litt om mattradisjonene mine i jula. En annen ting jeg må ha, det er smultringer fra smultringbua på CCP Gjøvik. Viggos kjempegode smultringer, som de heter. Det er også noe jeg må kjøpe meg til jul. Det er eneste julekake jeg kjøper, så er det smultringer fra Viggo på CCP. Det er ikke en Viggo som driver lenger nå, jeg tror det er datteren hans. Men oppskriften og framgangsmåten er den samme. Så de smultringene må jeg kjøpe en. Jeg kjøper kanskje 20 stykker til jul. Da har jeg pratet litt om mattradisjonene mine i jula. Har du noen kommentarer, legg det under. Ellers så ses vi snart igjen til en ny pratevideo. Ha det godt, alle sammen.